Gott lag kvalpa at Lorsens fyrsta dist har Røyne og 3 dølt tog mot FC Høyvøk som spiller i fyrste dølt. Distene var i undan omferden i kappingen om Løkmannsdeibe. Det er gestene ur Høyvøk som får fyrsta malmølagan. Boje Hermansen kommer standa vel fyrir inn i Brosteinon, men vi syner av. Så er 20 minutter løkter av distene og atter Boje på spill. Kommer inn i Brostein og vil felter. Dommeren Solfen Gudmundsson ivast ikkje, brottsparsk. Jørgen Meidelberg vil sette skjøta, og han takkar for i alle det, 8-0 til FC Høyvøk. Så for i alle lujer blir Heimalia byta fra seg, og her med trykk vi Askam og i fotla langt. Så er det 20 minutter etter at fyrhallegje Paul Poulsen reker, og vi en dreima hadje javnar han. Og et avgjørst en kandidater har blivet årsens mal av græsen og i Kvalpa. Røyne var nu i en gång stima, og der kom også til tverrfunna malmølager av 3-4 stetjen. Men det kom ikke flere mal i fyrhallegje. Javnlager 8-8 færre ved til halvlegs. Høyvishinger har første røyndene etter stetjen, men Boje Hermansen brenner. 20 minutter lagt av 17 halvlegje, og gestene av fruspark miskar seg Røyne halvene. Inni i Brosteinon sitter Jørgen Meidelberg innar syne av 2-1 og anna malet til Jørgene. Distren vippa i noen av løte og Berline kom til Risa Målagar, men ta mangla i alltid det sørsta. 20 minutter 4 distralog for Janus Mortensen ut anna gula kort og vil vustra vøtle. Havast ein mann fløyre, megnar Røyn ikkje sfære atter. FC Høyvik vinner 2-1 og vi spalt seg i første omfær i kappingen om Løkmannsdeibe. Nostoli her TB. Undan omfärre alltså Løkmannsdeiben var heter her Røyn FC Høyvik 8-2, MP Skala 0-2, Gisa Undre 8-2. Og første omfärre Løkmannsdeiben ser såløsner ut. HB 36, Undre UIF, APKI, Ebestreimer mot NSUI, B8 Trusch mot Nulskjøy Vestre, FC Høyvik TP og FC Sorøy skal spille mot Skala.